I trafikken må du passe på de rundt deg. Det er en viktig del av samhandlingen. Ta ekstra hensyn ved passering av myke trafikanter, som barn, eldre, syklister, ridende eller funksjonshemmede. De har ingen ytre beskyttelse skulle uhellet inntreffe. Barn og dyr kan dessuten opptre uforutsigbart, så vær varsom. Mopedister og motorsyklister er også myke trafikanter selv om de er motoriserte, så hold god avstand til dem i trafikken. Og følg godt med, for de blir fort usynlige i blindsonen din. Slipp fram tyngre kjøretøy når du kan, selv om de har vikeplikt. Dette vil i mange situasjoner bidra til en bedre trafikkflytt. Var fartsgrensen 60 km i timen eller lavere, må du huske å vike for buss som er på vei ut fra holdeplass. Så må du også passe på å gi fri vei til trikken og utrykningskjøretøy som er under utrykning.